Denne påsken blir helt kriminell på NRK Gull. Hvordan kan det være planlagt? Hør ny og klassisk krim hver dag på DAB og nettradio. Det spesielle mordvåpnet peker mot at noen har hatt mord I tankene. Digital radio. Mer radio til alle. Ti gode grunner til å se True Blood. Hey, Suki! Well, that was saucy. I had a bad dream. It's not a dream, I assure you. True Blood, torsdag på NRK3.